Hei. Hei. Så fin kamera du har. Ja. Hva er det du har vært på Høgskolen Stord Haugesund i dag? Snakket ansatte, studenter og folk fra regionen her. Hvorfor kommer du til en høyskole og forteller om Afghanistan? For det første synes jeg det er viktig å komme til institusjoner som underviser i samfunnsfag og er opptatt av den type ting. Og dessuten så synes jeg det er interessant selv å kunne reise rundt og fortelle hva jeg selv har opplevd. Og høre også hvor stor interesse det er for hva som skjer i det landet. Hvor viktig mener du at universiteter og høyskoler som det du har vært på i dag bringer Afghanistan inn i undervisningen og har et fokus på det? Jeg tror det er generelt viktig at vi holder oss orientert og at vi underviser i hva som skjer og har skjedd i konflikter av denne typen, fordi noe av det kan vi selvfølgelig ta med oss til andre konflikter. Og vi må bygge på de lærdommer vi har, og hvem kan bedre forvalte den lærdommen enn institusjoner av denne typen. Takk skal du ha.